Nei, det der, altså, vi er jo så vidt begynt. Jeg opplever sånn som en gammel, vi har en gammel dame hjemme, hun var veldig tøff, hun var 80 år. Så spurte de, hva vil du ha i 80-årsgave? Jeg vil ha penger, sa hun. Jeg skal reise til Israel. Og så reiste hun til Israel, 80 år. Det var vel oppe enda 80. Så kom hun hjem, og så sa hun, jeg må si så dronning av Saba, det halve var ikke fortelt, sa hun. For hun hadde vært hos, hadde, hun, og dronningen hadde vært hos kong Salomo, sa hun. Og rikdommen stor. Og sånn er det når vi har vært sammen her, at det er ikke akkurat det halve, men det er i hvert fall vanskelig å fortelle og beskrive hva Jesus gjør. Jeg synes disse ettermøtene som vi har før møtene, de blir villere og villere. Og jeg sier halleluja. Ja. Jeg skal ikke tale, men jeg skal si noen ord. Jeg tenkte, hva er Guds skatt? Noen som vet. Yes. Det er mennesket, det er oss. Og så har jeg et spørsmål til. Hva er nøkkelen til vekkelse? Jeg. Ja, han har et bedre svar. Det er ingen nøkkel. For da søker vi Gud. Det er Guds. Og det er det vi opplever. Det er Guds nærvær. Ja. Men Guds skatt er oss, hver enkelt. Og fantastisk å være her. Vi skal begynne med en liten, stor sang. Stor, liten sang. Av en liten, stor dame. Så jeg skjønner meg ikke på de der ungene. Men nå, jeg synes så mange ganger hun, Lille Sofie, kommer. Så kommer hun med de rette sangene hver gang. Gud bruker oss i alle generasjoner, og han legger sanger som hun har lyst til å synge, så han har bestemt. Så du får lov å bare hive det til nå. Du er en venn som lytter til de tanker som jeg har. Oh,
Er det noen av dere som har opplevd noe med Jesus i helga? Noen som har noe å fortelle? To stykk. Anniken og Marit. Marit, vil du gå først? Vil du fortelle? Har du noe å dele? Ja. Ja, kom. Jeg vil bare fortelle det at Jesus har operert meg inne i sjelslivet mitt. Og det var vondt. Men det var godt også. Jeg takker deg, kjære Jesus, for at jeg får lov til å være her. Og får lov til å oppleve deg på denne måten. Takk for at jeg får lov å kjenne at jeg er trygg. Og derfor så tør jeg å åpne meg for deg, Jesus. Og jeg vil bare takke deg, kjære Jesus, fordi at det er et mirakel at jeg får lov å stå oppreist her. Takk, Jesus, for du er bare god. Takk, Herre, fordi at du har helbredet mitt indre sjelsliv. Takk, Far, for at jeg går sterkere ut herfra. Og takk, Jesus, fordi at jeg ønsker bare å gi deg ære. Og det går jo ikke an å gå herfra og si at den ikke har opplevd noe med deg. Kjære far, jeg takker deg fordi at vi burde rekke begge hendene i været, alle sammen. Fordi har vi vel noe å si at vi har vel møtt Jesus hele gjengen, har vi ikke det? Kjære far i himmelen, jeg takker deg, Jesus. Jeg takker deg, Jesus. Takk for at vi kan bare peke på deg, at du er stor og du er god. Vi trenger ikke gjøre noe, eller si noe, eller lage noen åndelige krumspring. Takk, Jesus, for at vi kan bare være oss selv. Takk, Herre, for at fra denne dagen så er jeg annerledes. Jeg tror på det, Jesus. Jeg velsigner denne menigheten her, far, at det fortsatt skal bare sprute ut den hellige ånd og ild fra dette sted. Jeg takker deg, Fader, for at du bruker dette stedet på en helt spesiell måte, far. Takker deg for at av nåde så får jeg lov å stå her og prise ditt hellige navn, far. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Å, jeg priser deg, Jesus Kristus. Jeg takker deg fordi at det er, vi er alle bare mennesker, og vi er bare, vi skal bare være mennesker, og vi skal bare opphøye deg, og bare være oss selv. Og det er ikke noe het eller pret, vi skal bare plystre som jeg har lyst til, for da blir jeg glad. Og kanskje noen andre tenker at det er helt sprøtt, men det blåser jeg i. For jeg gjorde så mye rart ute i verden, så derfor så ønsker jeg å gjøre masse rart for deg, Jesus. For det passer seg i ditt rike. Jeg ærer og priser ditt hellige navn. Takk, kjære Jesus. Amen. Ja, jeg håper å si, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne, men jeg kan jo, jeg fikk en sang en gang, og der, det var, kan bare si, litt, all ære vil jeg gi til min Herre, min frelser, all ære vil jeg gi til min Herre, min Gud, all ære vil jeg gi til min konge og min mester, all ære vil jeg gi til han som satte meg fri. Og så fikk jeg, det andre verset var sånn at, all ære vil jeg gi til han som tok min synd på korset, all ære vil jeg gi til han som leget mine sår. All ære vil jeg gi til han som gjorde verket fullbrakt. All ære vil jeg gi til han som ga sin kjærlighet til meg. Og tenkte jeg, yes, det må jo være til meg.
Jeg var jo så bunnet, fordi alt det som vi opplever i verden, da hiver vi liksom bak i ryggsekken, alt dette her, vi forskjønner ikke. På alt det vi opplever som mennesker gjør oss vondt, ikke sant, så bare hiver vi av da. Og så blir vi frelst, og så i alle fall snakker jeg for meg selv da. Og så tenkte jeg, hva dette for med meg? Noe gære liksom? Ja, åh, halleluja, alt liksom var så bra når du blir frelst, ikke sant? Yes, jeg er helt fri! Det var ikke det jeg! Nei. Og så begynte jeg å ta ut den ene tingen etter den andre, da, ryggsekken, ikke sant? Jeg var forkastet, og så, åh, hva det da? Så kom jeg og var sjalu, og jeg var, jeg var så slem at jeg fikk drakke han, ikke sant? Og så, men så det jo en vandring da, med Jesus, ikke sant? Så da blir vi kvitt den ene tingen etter den andre, og så kom jeg meg jo inn på Saron i Hoksen, da, som jeg føler mitt andre hjem. Og der dukker en av damene der opp da, og så flyr jeg bak meg en dag, vi sto der og priset her, og så visker jeg at du skal bli fri. Ja, takk, ja, yes. Og så kom jeg hit, eller hun fortalte først da, at du må bli med hit, for her skjer det ting. Jeg fikk den lista liksom med alle som har blitt helbredet og sånn på telefonen da. Og tenkte jeg, yes, dit må jeg, i ballvagen, hvor det nå liksom? Jeg har ikke hørt dem engang, ikke sant? Og så i går da, så hadde jeg jo ikke sovet natt til i går, ikke sant, for da var jeg jo der. Jeg skulle ut og fly, og liksom, det hadde ikke jeg gjort på 20 år da. Og tenkte, hvordan går dette? Jeg tenkte, vi detter ned. Ja, men ja, da går jeg opp, tenkte jeg, nå flyr jeg ned. Og så pytt, liksom, jeg får bare holde Randi i handen, så går det nok bra, jo da. Så jeg liksom var litt sånn dyster i går da, jo, jeg satt her og greier, tenkte nå sånn, ja, nei, jeg tenkte, jeg får gå og sove, så blir det nok bra i morgen. Jo da, og dagen begynte ganske bra, og jeg bare kjente at her var den hellige ånd også. Yeah. Halleluja, og gikk rett ned for telling. Yeah. Og så så jeg et syn, jeg har, for å si det også da, for å få liksom historien hel, at jeg har jo hatt to pappaer. Den ene han gjorde overgrep, og den andre han drakk seg full. Så jeg hadde liksom ikke noen pappa, og så når de sa det at Gud, det var pappa. Ja, han liker nok meg, ja. Han elsker ikke meg, så jeg klarte ikke å tro at Gud elsket meg. Men i dag så jeg en ildkule eller et lys. Det var altså så sterkt. Og den kjærligheten som bare fylte mitt hjerte med pappas sin kjærlighet. Og jeg bare gråt, og jeg gråt, og jeg gråt. Og den der, altså jeg så en brønn av sorg, altså. Og jeg skjønte først ikke hvor han kom fra. Hvor i all verden, Gud, tenkte, hva er dette for noe? En brønn av sorg. Jeg aner jo ikke hva det er, men plutselig, litt etter litt, så tok Gud og åpenbarte det for meg. Å ja, det er det, ja. Den der farskjærligheten. Og den sangen jeg fikk, med de ordene, liksom, det var til meg. Å, halleluja, jeg kunne nesten ikke tro det var sant, altså, endelig. Så skulle jeg kjenne en fars kjærlighet, altså, som jeg aldri før har kjent. Snakk om Gud er god, men han skal gjøre mer, vet du. Jeg er ikke ferdig med dette. Det er sikkert mye. Rusk og rask om seg vekk. Amen! Halleluja! Det er derfor vi samles. Ja. Det er derfor vi gjør dette, Anne-Renne og Egil. Hvor der er du, ja. Det er jo derfor vi sier kom. Fordi vi vet at dette er mulig. Mange sier at jeg er Jesus, han, og jeg kan komme her hvor jeg er. Komme hit. Ja. Du får sitte der og vente, da. Sier ikke mer om det. Halleluja. Har du Bibel? Ja. Halleluja. Takk, Jesus. Jeg har blitt minnet på at jeg skal dele dette her, så jeg får bare hive meg til. Vi ser hvor vi ender den.
Jeg har aldri gått og vet hvor vi ender. Vi starter et sted, men vet aldri hvor vi ender. Kjære Jesus. Men det er bare en ting jeg tenker, altså. Det er lørdag kveld. Flere reiser i morgen. Grip nå det du kom for. Det er din jobb, ikke min. Ikke huset, ikke... Det er din jobb. Grip det du kom for med begge hendene. Ikke avvent. Jeg ser noen her som startet på andre rad, som har havnet på siste rad i dag, og jeg tenker, hva er dette for noe? Har du begynt å trekke deg bakover? Skal du trekke deg fremover? Halleluja. Har du finnet Bibelen? Jeg vet ikke hvor du har tenkt å bla på den, men jeg i Ester. Ja. Esters bok. Halleluja. Ja, ikke sant? Vi kan bare lete på. Du i Gamle Testamentet. Ja. Ja. Ikke sant? Ester, meler uten håp. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus, at det finnes et register i Bibelen. Halleluja. Takk at den Bibelen har alt vi trenger. Takk, Jesus. Ester. Dronning Ester. Dronning Ester startet ikke med å være dronning. Jeg visste ikke at du skulle være det en gang. Det var ingen som visste det når hun ble født. Jeg visste ikke at du skulle ha en dårlig start på livet. Men Gud visste. Gud visste hva han hadde for tanker for den dama. Nå er det slutt på bladingen her, så jeg regner med dere å finne i Ester. Takk, Jesus. Kapittel 2. Altså, Ester, hun er jøde. Og så blir jeg tatt inn i kongens gemakker for å være en av hans koner. Han visste ikke at hun var jøde. Men det var noe med denne Ester. Det er alltid noe med de som Gud har kalt. Så det står i kapittel 2 og i vers 9, så står det at kongen, når det gjelder kongen da. Vi kan ta fra vers 8. Da når kongens bud og befaling ble kjent, og mange unge piker ble samlet til borgen Susan under Hegais tilsyn, da ble også Ester hentet til kongens hus under tilsyn av Hegai, kvinnevokteren. Tenk at det finnes kvinnevoktere. Halleluja for det. Den unge piken behaget ham og vant hans godvilje. Derfor skyndte han seg med å gi henne salver til å salve seg med, og den maten hun skulle ha. Og de 7 unge pikene fra kongens hus som var sett ut til å tjene henne, og han lot henne og hennes piker flytte inn i det beste rommet i kvinnehuset. Ja. Favør. Hvorfor favør? Fordi Gud hadde kalt og utvalgt. Ikke fordi hun hadde vært så flink. Ikke fordi hun hadde riktig stamtavle. Ikke fordi hun hadde riktig etternavn. Men fordi Gud hadde bestemt. Og Gud får det som han vil. Ja. Jeg beklager hvis du tenkte noe annet. Det blir som han vil. Amen. Uansett hvor mye du stritter imot, det blir som han vil, før eller senere. Han får viljen sin. Ok. Vers 10. Ester hadde ikke sagt noe om sitt folk og sin ett, for Mordekai hadde pålagt henne at hun ikke skulle si noe om det.
Hver eneste dag gikk Mordecai fram og tilbake utenfor forgården til kvinnehuset for å få vite hvordan det stod til med Esther, og hva de gjorde med henne. Altså han var fosterfaren hennes, han tok vare på henne. Han hadde adoptert det, så han hadde ansvar for det. Før turen kom til en av de unge pikene, og hun skulle gå inn til kong Ahasverus, var det fastsatt en tid på 12 måneder. 12 måneders forberedelse. For så lang tid gikk det med til å salve dem. 6 måneder med myrraolje, og 6 måneder med velluktende saker, og med andre salver for kvinner. Åndelig spa. Ekte spa-behandling. Mm-hmm. Og gjennom alle disse tingene her sånn, så ble det så da, at i vers 17, kongen fikk Esther mer kjær enn alle de andre kvinnene. Hun vant nåde og velvilje hos ham framfor alle de andre jomfruene. Han satte en kongelig krone på hodet hennes og gjorde henne til dronning i Vashtis sted. Og kongen holdt et stort gjestebud for alle sine stormenn og tjenere til ære for Esther. Og han etterga skatter og delte ut gaver i landskapene som det høvde seg for en konge. Ikke lokk boka. Det finnes en forberedelsestid for Guds folk. Det er en forberedelsestid der vi allerede, fra før vi er født, så er vi kalt, utvalgt, bestemt for en helt spesiell hensikt ifra himmelens Herre. Og Gud har en plan for hver eneste en av oss. Og veldig mange, de kommer sånn der, jeg husker jeg var helt nyfrelst, og så kom det folk, vet du, og de sa, å, Solfrid, du skal sånn, og det, og det, og der, og det, og vi ser sånn, og vi ser ditt, og vi ser datt, og jeg tenkte, wow, i morgen skal jeg liksom, og jeg var der, bare, yes, dette jo så spennende, come on, dette gøy. Vet du, jeg hadde det jo som å gi hagle til en liten unge, det jo livsfarlig, det blåser jo, så må ikke, så jeg tenkte det med at alt skulle bare skje med en gang, ja. Jeg var helt sikker på det, og de sa det jo på den måten, og de ser så profeterte og sånn, det var jo sånn det skulle skje neste uke. Jeg var helt sikker på, ja, at det liksom, alle disse her tingene som de sa, at ja da. Men så var det det da. At det var ikke helt sånn Gud hadde tenkt. Fordi at Gud er nådig med oss. Takk og lov for det, så bare hadde vi gått på nesa rett på utsiden av trappa her. Han er nådig. Og så gir han oss mennesker i vår nærhet som ber for oss. Som støtter oss, tenker jeg, har aldri sett noen som støtter meg, du skal vite det. At Gud har sikkert kalt en eller annen borti huttigheita, for å be for deg. Om ikke folk i menigheten har vett på å be for deg, så har Gud kalt mennesker som står på barrikadene for deg, som kanskje du aldri har sett før, som du aldri har kjent. Mennesker som er bønnehjerter, som er bønnepartnere med Herren selv. Som ber inn i det usynlige, og som ber for deg. Kanskje de aldri har møtt deg, kanskje du bare vil møte dem en dag i himmelen, men de ber for deg. Gud setter sine vaktmenn. Han setter sine på vardene for å holde ilden levende. Holde bønnealteret åpent. Han setter sine på plass. Og dronning Esther, hun visste ikke annet enn at jo, kanskje en dag så skal det skje noe spennende. Og det mest spennende, det var at hun ble rivet løs ifra alt som var kjent og kjært. Ja, men det var jo ikke sånn du skulle være. Og de mistet foreldrene sine, var ikke det nok liksom? Og så plutselig så blir jeg jo rett og slett kidnappet for å være liksom i harem etter kongen, for å være grense for måte på til styr.
Det var jo ikke det hun drømte om da hun vokste opp. Det var jo ikke sånn det skulle være. Hun skulle være sammen med folket sitt, sammen med venninnene sine, vokse opp, kanskje bli gift en dag med en fin jødisk mann, gjøre alle disse tingene som var normalt. Og plutselig så befinner hun seg hos kongen. Han er ikke frelst engang, holdt jeg på å si. Han er jo ikke jød. Han har jo ikke, han har ikke rette gener engang. Det er liksom ingenting. Det er, og så tenker du, så skal du konkurrere med alle de fine damene, og tenker, jaha. Og så skal du forberedes. Og her er det som jeg har snakket om litt før her også, men som jeg kjenner at Gud minner på, er det at disse 6 måneder med salvelse, hvor salveolje ble smurt de første 6 månedene av hennes forberedelse til å bli dronning. Forberedelse for å gå inn for kongen. Forberedelse for å være inn i det aller helligste, være en av. Alle de andre hadde også den type forberedelse, men her beskrives kun denne Esters, og hvordan disse, kan du tenke deg, 6 måneder på spa. Gnid inn med oljer. Knadd, elta. Ja, for det var ikke sånn at liksom, her har en oljeklad. Det var ikke sånn. Det var bad. Det var å bli stryket og tatt vare på. Sikkert til og med håret var innklinet med olje. Jeg er helt sikker på. Sånn hodebunnsmassasje. Dere menn vet kanskje ikke noe om det, men det er hodebunnsmassasje. Jeg bare helt tenk deg. 6 måneder. Gnidd inn med smørgelse. Jeg tenker jo selvfølgelig på salvelse, ikke sant? Hellig ånd. Det er bare sånn, legg deg på benken her, skål. Skal vi få gnidde ut av deg alt sammen? Hæ? 6 måneder. Ikke sant? Det var med, det var for noen myrra, var ikke det? Kjære Jesus. Det ikke noe hvilke som helst olje, eller vet du? Myrraolje. Og så, som ikke det nok da, så stinker du myrra da, tenker nå er det bra. Tenker du er ganske lei av den lukta etter 6 måneder. Men da er det på'n igjen. Ut av den situasjonen. Ut av den. Ut av all myrran og alt det greiene der. Og så over i neste bad. Blopp. Så gjør Gud med sitt folk. Altså, kanskje du synes det er helt merkelig det jeg snakker om, men altså, du vil ikke tro hvor mye det har boblet her. Føler noen gang som at den hellige ånd har gnatt og strekt så jeg ikke vet hvilke fasong jeg har. Vet du hva, du har sett sånn Donald-massasje. Hvis du ikke leser Donald, så bare lukk øya for at han ikke har bukser. Det gjør ingenting, men det er den der, ja. Så når endelig er ferdig med Namira-lukta, da, så skal man da over i villuktende saker. Jeg vet ikke hva villuktende saker er, da. Men det var noen salvegreier det, og det står ikke hva. Og så var det andre salver også. Ikke bare er det velluktende saker, men det er andre salver også. Jeg vet ikke hva slags salver det er, ja, men det er i hvert fall masse. Men jeg tenker liksom, den forberedelsestiden. 12 måneder på spa. Tenk deg 12 måneder på Helligåndsspa. 12 måneder bare med Helligånds dynking og dynking og dynking. Bare hver gang du tenker, du bare kommer opp for luft på.
så bara dynker den ner igen och bara ny runde så jag tänker ja men nu är jag salla vet du nu är jag salla nej blopp ner igen tänker ja men nu måste det vara bra nej då det är 12 månader alltså bara kör på det är nog med det att Gud brukar tid på att förbereda oss och vi måste förberedas till det som ligger föran. Och vi tänker att nej då vi ska liksom bara bli frälst vi och halleluja ta en bibel under armen och gå. Tjoho. Men Gud förbereder sitt folk i denna tida och han står där med salveolja, han står där med allt som ska till. Då kan inte du stritta emot. Du må ikke stritte imot når han forsøker å gi deg det som du trenger for tjeneste. Han forsøker å behandle deg og gjennomsyre deg med alt som du trenger ved å salve deg igjen og igjen og igjen med himmelske oljer. Så du dufter, ikke bare myrra, men du dufter av han. Du blir preget av det å være i kongens hus. Du blir preget av å være i kongens velduftende have. Og jeg tror det er så utrolig nødvendig, og noen ganger må han være litt hardhendte med oss. Det står altså at du fikk også spesialmat. Du har det. Det stod i vers 9. Han skulle gi henne salve til å salve seg med, og den maten hun skulle ha. Den maten hun skulle ha. Fikk ikke engang lov å velge det heller. Den maten, altså Gud setter fram for deg, den maten du skal ha for å vokse deg sterk, for å gjøre deg skikket, så han sørger for både det innvendige og det utvendige på sin måte. Gud sørger for at du får alle de åndelige næringsstoffene som du trenger, fordi han har en plan for deg. Ikke at du bare skal fly fra oljefat, holdt jeg på å si, og duppe deg og styre hårene. Gud har en plan. Det er en grunn til at han berører deg. Det er en grunn til at han dypper deg ned i sin salveolje. Det er en grunn til at du kjenner at du blir senket ned i hans kraft og i hans makt hele tiden. Det er ikke bare for at du skal ha en herlig tivoli-tur. Wee! Da er jeg på møte igjen. Wee! Joho! Huske her og huske der. Vi har liksom, åh, det var så morro på møte. Ja, men det skal være moro på møte. Det er helt i orden at det er moro på møte. Men du skjønner, det er for noe. Det er for noe mer. Det er for å forandre og forvandle oss til den som han har tenkt at vi skal være. Jeg får ta det nå da, siden jeg er med på det. Jeg må ta det, for den historien, jeg greier ikke å få den ut av huvudet for det. Så det er sikkert en eller annen. Vet du, husker jeg, vi snakket jo om bil her før. Ja, noen av dere har hørt akkurat det her før, men altså det er sånn, altså jeg har jo også, jeg har vært pappa-jente. Jeg har vært skikkelig pappa-jente, og det er ikke alltid det lureste, men jeg har vært veldig pappa-jente da. Og kan du si, altså, faren min, han hadde mye rart for seg. Og pappa var en villbasse av rang, og jeg elsket det. Alt når jeg var på sideveier, så satt jeg på fanget hans, og jeg fikk lov å styre, og han. Så det var jo ikke lov. Det var jo ikke lov, det tenker jeg hadde gjort det da. Sånt har vi ikke, kan ikke gjøre sånt lenger. Nei. Og når pappa skulle skifte dekk på bilen, da var jeg der. Studerte, kikket, prøvde meg. Nei, jeg hadde jo ikke muskler til det der. Ja, og pappa var den sterkeste, ja. Helt topp. Og kikket på dette her, og så hvordan han liksom smørte og ordnet og styret. Og sånt, og tenkte, åh.
Och pappa Beckham liksom pappa han bytte ju bilar helt. Jag vet inte var han fant alla sina bilar henne. Det var bilar överallt i hagen hos oss. Men pappa på huvet ner i en motor då ett landsted och det lukta skickligt av dessa här bilarna. Och jag kikade och tänkte vad gör du? Tänkte vad är det för nå? Jag var så nyfiken, vet du? Var så nyfiken. Så vet du att för jag blev gift så meckade jag bilen min själv. Ja. Skulle han och hjälpte det. Nu är jag gift så nu tränger jag inte det. Men så var det så att han pappa, känner du, han älskade ju, jag vet inte varför han gjorde det, men han likte väldigt gott att dra på bensinstation och så köra bilen då in över smörgrava. Vet smörgrava, det som där kör du bil in och så under då så kan du liksom stå under och jag datt ner i där en gång, det var inte något lurt. Men när han pappa var färdig så var han så skitten. Men så fingrarna till farmor blev ju alltså det var alltid så var det såna möcka sån. Alltid var det ett land från en land bil. Men så var det en ting. Ja, det var det där som man kallar för grease eller gris eller vad det kallar det för nå. Sån där sån grej sån gjörme som du stack och fingrarna ner i sån skicklig sån där ordentlig sån där det var en slags sån rensemedel. Alltså denna gången vet du nu kör du bara in på värsten och vet du bara skift vis bara mer du snäll. Men den gången så ordnade man ju detta själv, ikk sant? Och då var det ju sån och pappa, jag kan huske det som jentunge, mina stora ögon. Jag så pappas svära händer, han har svära händer. Och jag så han bara stappa fingrarna ner i han din böcker till fingrar. Han bara stappa bad dem ned i det der greiene. Og opp kom disse fingrene med et griseri på. Og jeg tenkte, hvorfor gjorde du det her? Like fascinert. Hver gang. Bare, å, pappa. Helten. Med de møkkete hendene. Og så begynte han å gni. Så gnei han overalt dette griseriet. Smørgelsen. In i var enste pore så han gnei og gnei og gnei og gnei og all skiten bare forsvant. Og jeg kikket på henne til pappa. Går det an å bli så rein? Jeg tenker sånn noen ganger når jeg tenker på hvordan Guds salvelse, Guds smørgelse, hvordan akkurat som Gud bare dypper oss ned i den der greia der. Vi har blitt skittne bare av å leve. Vi blir skittne på beina. Liksom sånn. Vi er liksom, hvordan han bare dypper oss ned i dette greiene. Og så bare gnir han oss. Så renses vi av salvelsen. Av Guds olje. Vi renses innvendig og utvendig. Og så kan vi få se, oi. Skikkelig, ordentlig, guddommelig salvelse ifra himlen renser deg ifra all urenhet, all synd, all skam, alt som har lagt seg på reise. Men du må la han få lov til å ta i litt. Gud har store muskler, skjønner du? Hvis du fortsatt i Esters bok, trodde jeg hadde glemt meg bort nå. Ester tenkte vel, halleluja, nå har jeg kommet inn i de blant de fine folk. Nå har jeg liksom fiksa meg, nå har jeg et kall, nå har jeg et navn, nå har jeg liksom, jeg dronning, jeg Nå har jeg det, og halleluja, og alt bra, og prise Gud og lam, og alt det der greiene som alt dette, bare folk bare spytter ut i hytt og gevær. Og så, jeg tenkte, nå alt bra, og så kommer budskapet. Jeg har et kall til deg. Jeg har et oppdrag til deg. Du ble ikke salva for bare å fly rundt i fine klær med smykker og være kongens yngling. Nei, du ble salva for et oppdrag. Og det er det som er
Han salver deg for et oppdrag. Og oppdraget, det handlet om det at folket var i fare. Esters folk. Hennes folk. Guds folk. Guds utvalgte folk. Menigheten. Guds utvalgte sto i fare for å bli utryddet fullstendig. Og Gud sier, er du villig til å gi slipp på dronningverdigheten din, på de fine klærne, på de fine smykkene, all spa-behandlinga, alle de herlige rullerundene, alle de herlige halleluja-priser Gud roper. Alt dette her. Er du villig til å redde noen andre enn deg selv? Oppdraget er stort, men forberedelsen har vært god. Så skjer det så da at Mordecai, han kommer, han får nyss om at folk er i fare. Hun er jo der og aner fred, og hun får ikke med seg den type nyheter inne på kongens slott. Men Mordecai, han kommer. Og så sier han, du burde lese hele historien, men han sier i vers 14. 4. Kapittel 4, vers 14. Man kan si fra vers 13, egentlig litt uti, så sier han, du må ikke tenke at du alene av alle jøder skal slippe unna fordi du er i kongens hus. Du må ikke tro det at du slipper unna bare fordi du er i rette menigheten eller et eller annet sånt nå. For om du tier stille i denne tid, så vil det nok komme befrielse og redning for jødene fra et annet sted. Men du og din fars hus skal omkomme. Og hvem vet om det ikke er nettopp for en tid som denne at du har fått dronningverdigheten. Da sa Ester at de skulle gi Mordecai dette svaret. Gå av sted og få samlet alle jødene som finnes i Susan. Hold faste for min skyld, så dere hverken eter eller drikker noe i 3 døgn, natt eller dag. Jeg og mine unge piker vil også faste på samme måte. Og så vil jeg gå inn til kongen, enda det ikke stemmer med loven. Skal jeg da omkomme, så får jeg omkomme. Herrens utfordring til sin utkårede var veldig klar. Hvis ikke du går, så skal jeg nok sende noen. Men du må ikke tro at du er trygg. Bare fordi du er i kongens hus. Hvor ble det nådesjampoen? Det er noe her som på en måte, ja, det er gammeltestamentlig, og ja, ditten og datten, ja, det er før korset. Men jeg tror på hele skriften, og jeg tror at all skrift er der for at vi skal lære av det. Jeg tror at alt det her er, og jeg tror det at dronning Ester er et bilde på menigheten. Et bilde på oss. Altså, selvfølgelig så levde jeg ordentlig historisk, men jeg tror dette her er tatt med, fordi at det er et bilde på bruden, på menigheten. At hvis ikke du, menighet, sørger for å få din salvelse, og ha din sak i orden, og se til at salveoljen flyter i din menighet, og se til at mennesker får lov å bli utrustet til tjeneste, hvis ikke du ser til at folk blir utrustet og kommer inn i ting, og at de forstår sitt oppdrag. Så får nok Gud viljen sin allikevel. Men du får ikke være med. Du får ikke være med ute i dansen med de glade.
Ja da, du har biletten til himmelen. Det ikke sånn da, vet du. Du har biletten til himmelen, du frelst, du tatt mot Jesus. Men det har noe med det at, vil du være med da? Vil du være med på det Gud gjør? Vil du være med? Eller skal du la det gå deg forbi? Skal du bare være en tilskuer? Og si at, ja, ja, Gud, du får sende noen annen. Kjære Jesus. Eller skal du være med? Skal du legge deg inn på åndelig spa og sørge for å få den hellige åndsbehandlingen som du trenger for å utrustes til å være sterk nok til å stå når kallet, når ropet kommer? Hvem skal jeg sende? Hvem vil gå? Vil du være den da som sier, her er jeg, send meg, skal jeg omkomme, så får jeg omkomme. For det har noe med dette her med å, det en sånn titel som heter, altså skal du gå på vannet, så må du komme deg ut av båten. Kan ikke gå på vannet mens du sitter i båten, det veldig vanskelig. Det her noe med dette her med at, Gud kaller sin brud, sin menighet ut til å bli utrustet, istandsatt, bli salvet, få tatt i bruk gaver, sette mennesker i frihet og alt dette her, men ikke for som en koseklubb eller forening, at nå skal vi ha det fint her, liksom, hør hvor det stormer der ute, her er det fredfullt og tyst. Vi er trygge. Shhh, pass deg for verden. Du kan risikere at du blir skitten. Jeg fikk noen rare blikk jeg, når jeg sa at jeg skulle på alternativ messe. Kan ikke gå dit, du! Kan jeg vel? Hvem har sagt at jeg ikke kan det? Hvis Jesus har sagt, ja, men du kan jo bli skittnet til av verden. Tenk hvilken åndskrefter det er der. Ja. Det er like mye åndskrefter der som det er i mange andre steder. Når Gud sier gå, så må det gå. Det er ikke noe jammen og nemmen og sånne ting. Det er noe med det å gå. Å gå og gjøre det han har sagt. Ikke som en sånn der, at jeg vil ikke piske deg ut, men jeg bare tenker, han gir deg tilbud, han gir deg en mulighet. Han gir det, han sier det, vet du hva, at det, jeg vil bruke deg. Det er deg jeg har valgt ut, det er deg jeg vil ha, det er deg, det er du. Jeg gir deg ikke alt det her for at du skal sitte og dingle med beina og kose deg og liksom sitte på totten og johoi, skal vi ha farskonferanse her og skal vi ha det fint. Det er fordi Jesus kommer snart. Ja, kjære Jesus oss. Og menneskene han døde for, de dør der ute. Mens vi sitter her. Og det flott at vi sitter her. Du har vært her og Jesus har berørt deg, så har du fått noe for at du skal kunne gå. Og det jo herlig å møtes her 4 ganger i året, og jeg elsker det. Men det for min del, og jeg kommer så sulten som en trostunge. Jeg tenker, Gud, jeg må ha, jeg må ha, jeg må ha. For jeg må ha for meg. Fordi jeg trenger for min del. Men jeg må ha for en døende verden. Jeg må ha for disse menneskene. Og jeg tenker det at, her er det mennesker som har lagt livet sitt ned. For Gud. Heller noen gang vi snakker om at, kjære venner, hva gjør vi her? Altså ikke her da. Men det er sånn på vei et eller annet sted, og så er det en eller annen som har kranglet med en eller annen, så må du ordne med ditten og med datten, og så er det et eller annet med der, og så er det, nei, vi liker det, nei, vi. Altså er det masse sånne forskjellige greier. Og så er det kanskje, så er liksom brua stengt, og så streiker bilen, eller altså hva som helst. Alle som tenker, hvorfor gjør vi dette? Vi kunne jo sitte hjemme. Strikka. Løs kryssord. Fyra i peisen. Hatt noe sånne, ja, dødt på kino og teater og sladret litt med naboen og vi kunne hatt det veldig behagelig. Vi kunne, hvorfor jeg har vært, hvorfor det litt,
Ja, kunne liksom vi damer da, helst damer da, ja, bare for sagt det, vi damer, vi kunne liksom kanskje til med lakka negler, vi rekker ikke det engang, jeg har ikke... Ja, vi kunne tuppevareparty! Det kunne vi hatt! Hæ? Vi kunne hatt et hæv med tuppevareparty! Bare for å si det, altså, be meg aldri på et tuppevareparty, det det verste, altså. Jeg går heller på alternativ mest, altså. Det bra. Ja, altså for deg som liker tuppevare, Gud velsigne dem. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg må betale 700 kroner for en plastikkboks. Jeg forstår det ikke. Jeg skjønner ikke det. Vinner noe for Jesus, de bare opptatt av plastikk. Ja, nei, men det sikkert flott, ja. Altså, det de som har kalt det, Gud velsigne dere. Altså, dere trenger åndelig spas og beholder, for det Ja, men tenk, vi kunne jo, vi trenger jo ikke å samles her, det lørdagskveld. Trenger jo ikke det, vi kunne sitte hjemme, kos oss med lørdagsgodt og tuppevare, ja. Vi kunne poppe popcorn i tuppevarebollen vår, ja. Ja, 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 ja. Yay! Ja. Og vi kunne snakke om hvor fint det var i gamle dager. Husker du den gang i måneskinn? Altså, vi trenger jo... Ja, svært. Så det hender noen ganger å tenke på, liksom, hvorfor er vi her? Hvorfor har du kommet hit, egentlig? Hvorfor er du her? Har du tenkt over hvorfor du er her? Ja. Du har det? Ja. Ja, skal du snart ta det du kom for? Ja, jeg prøver på. Ja, men liksom, jeg tenker, hvorfor du... Jeg har jo et nydelig barnebarn. Jeg kunne sitte... Kunne sitte sånn, jeg. Kunne kose meg med det, vet du. Ja. Jeg kunne sitte med min nydelig grønnøyde datter og høre på, og hun prate om alt mulig rart. Jeg kunne sitte med min hun andre, og hun er jo enda nydeligere, selvfølgelig alle barn er nydeligere, jeg er jo det. Og så, jeg kunne jo bare kose meg glugg med det. I stedet så velger jeg å kose meg glugg med Jesus. Og med dere. Det er ikke noe offer. Det er jo ikke noe offer å komme hit. Det er jo ikke noe det. Det er jo en glede. Det er ikke noe offer for dere å komme hit. Det er jo en glede. Hvorfor er vi her? Jo, fordi vi ønsker at Jesus personlig skal komme og fylle oss med seg selv, sånn at vi kan få lov å se at vi får fylt vårt behov, men også at vi skal ha nok til å gi ut. Men du må innom den åndelige spaen først. Du må innom Helligånds salvelse først. Du må innom der hvor han kan forberede deg og gjøre deg klar. Og når dagen kommer, så er du klar. Da er det ikke sånn, vent litt, jeg må bare hjem, og så bare, jeg må bare si ha det til, jeg må bare slakte noen okser og noe greier. Da kommer du ikke der, da, vet du, da er du der, sånn, liksom. For det er sånn, tenk det. Altså, hun som jeg har hjemme på 16, hun skal preke til... Når er det? Hvilken dato er det? Fredag til fredag skal preke. Skal preke. 16 år skal preke. Og så sier du, mamma, sier jeg trenger å, du må hjelpe meg litt, sier jeg. For jeg tenkte at jeg skulle snakke om Jesus, hvordan han hadde vært i vennegjengen i dag. Hos ungdommene. Ja. Og så tenkte jeg, så jeg for meg. Jeg vet ikke hvor mye du har med ungdom å gjøre, da, men altså, de er jo ikke så enkle å ha med å gjøre alltid. De er jo ikke det, egentlig. De er veldig artige, da, men det, så skal man si, de er jo steinansikter når du preker på møter. Det er helt grusomt. De er verre enn en kjerke. Unnskyld hvis jeg tråkker opp. Unnskyld. Men de er... For de sitter på så mye foredrag, de er bare... Det er som å snakke til stein. Men i hvert fall så sier jeg til deg, ok, tenk deg, for du må tenke deg da hvordan Jesus ville vært som en av ungdomsflokken. Hvis Jesus hadde vært en av ungdomsflokken, en av gjengen da. Og så tenk på liksom Jesus i bryllup, sant? Han satt ikke der og liksom
Han var jo med på festen da. Jeg beklager å skuffe deg, men han var med på festen. Og der dansa de jo altså. Jeg håper det går bra med deg. Men altså, de dansa, og så de sang. Og til og med Jesus sang. Og tenk, han satt der jo sammen med gutten. Og han syntes det var helt ålreit at de drakk opp all den dårlige vinen. Folk sjangla nok rundt som noen andre raringer, og Jesus syntes det var helt greit, da. Han satt sammen med kameraten sin og bare, se der, se på den, liksom, ja. Ja. Og han satt vel og glisa, han var vel normal. Du blir ikke bedt på fest hvis du sitter der, ja, karabarsharabarsharabars. Du blir jo ikke bedt på fest. Du må jo være en levende menneske. Og Jesus var jo så levende menneske. Han satt nok og glisa og lo og pratet med kameraten og spiste det som var satt frem. Og, ja, og så begynner du å henge opp. Ja, han gjorde vann til vin og alt det. Ja, men glem nå det der, hvor mye han drakk og ikke drakk. Da. Det har jo helt, det har jo ikke noe med saken å gjøre det hele tatt. Jesus var på fest. Han likte å være på fest. Folk likte å be en på fest til og med. Han var invitert. Jeg vet du, det ingen som inviterer meg lenger etter at jeg ble kristen. Jeg skjønner ikke det. Jeg er jo den partyløva. Jeg synes jeg er hysterisk morsom hele tiden. Ja, men det er kanskje ikke det andre synes. Vet du, jeg var formann i Eidsvoll Sølv og badeklubb igjen da jeg ble frelst. Øl og badeklubb. Det var det jeg sa. Ja. Jeg var det. Jeg var god for meg nå, ja. Jeg var ikke noe glad i øl, da. Det var jeg jo ikke. Jeg har ikke noe å si. Nei, nei. Men i hvert fall, så vet du, etterpå nå så har jeg møtt folk og sier at Solfrid, du må bli formann igjen. Men sier, men du skjønner, jeg kan ikke være formann i Eidsvoll Sølv og badeklubb når du vet hva jeg driver med. Nei, det gjør ingenting. Det er bare å kjøre på. Bare kom du. Sier, men sier, jeg kommer til å være den festbremsen. Nei, da er ingen fare. Så jeg får fortsatt for invitasjoner. Må komme, fru. Jesus, han gikk på fest. Så vi snakket litt om det, da. Og så sier jeg da til, men tenk deg hvordan det der var da. Hvordan hadde gjort det der. Jesus, han var ikke noe sånn der, kul, altså, liksom, er du der, og sånn. Ikke sånn, nei, ikke det. Han var ikke sånn, liksom, må vi snakke, og sånn, sånn, for, altså, da. Men du driver meg. Jesus hadde ikke gjort sånn han. For liksom å prøve å passe inn. Så, kjære Gud, nei, nå roter jeg meg vekk, altså. Bare glem alt jeg har sagt. Men i hvert fall, så tenkte jeg da, når Jesus da kommer og er seg selv, normal, ja? Kjenner ikke de folka som jobber på båten der i det hele tatt, aldri sett dem før, kanskje han har kikket litt på dem på avstand. Så kommer han da bort, stille og rolig, kommer liksom bare bort sånn. Følg meg. Karisma. Hvor kunne vi? Hvorfor i alle dager slapp de alt de hadde hjemme og følte? Jeg kom sånn, ja, men du skjønner at, vet du hva, at hvis du skal være med på en spennende tur, vet du, du skal ha så fin bil, og så, alt med, så skal vi bare ordne alt sammen for deg, så hvis du bare vil følge etter meg, så... Kanskje jeg kan betale deg jo, så kanskje du følger etter meg, så jeg har noen tilhengere. Hvis, du skjønner, jeg er utrolig morsom, og jeg er utrolig, jeg helbreder folk og alt, jeg skjønner. Altså, men Jesus sa bare, så har jeg følg meg. Og så gikk han. Jeg vet ikke om han gadd å snu seg og se om han følte etter en gang. Hva er det med Jesus? Jesus trenger ikke å være kul. Jesus trenger ikke å ha siste slengen. Jesus trenger ikke det i det hele tatt. Jesus, han har nok tiltrekningskraft til at han trenger bare å si, følg meg. Så er det noen som har vett til å bare slippe alt de har i hendene. Alt som er kjent, alt som er kjært. Alt som de noensinne har levd i. Til og med familiefirma og alt mulig sånn.
De slapp garna sine. Og så fulgte de Jesus. Hvorfor har vi så mange teknikker på hvordan vi skal vinne mennesker? Jesus han sier en ting, han sier følg meg. Følg meg. Følg ikke etter mennesker. Følg ikke etter all verdens vinner av ting og tang, av trender, av moteriktige predikanter eller lignende. Han sier følg meg. Meg, meg. Følg meg. Og de to ordene burde være nok for Guds menighet til å slippe det gamle livet og følge ham. I stedet for å drive og dra på dette gamle fiskegarn og alt dette greiene og bare slipp det. Og la han forberede deg til mandagen og tirsdagen og onsdagen, torsdagen og fredagen. Ikke prøv å være noe du ikke er. Bare følg Jesus. Ikke prøv å lære deg til å be like fint som Lasse, eller lede like godt som Id, eller synge like godt som Lisbeth, eller bare følg Jesus. Jesus gjorde seg ikke til for noen. Bare følg ham. Så skal han gjøre deg til det som han har bestemt for deg. Men han sier, uten meg kan dere intet gjøre. Og han sier, dere skal få kraft i den hellige han kommer over dere. Og som jeg sa før i dag, du har den hellige ånd på innsida for din skyld. Og så kommer han over deg for alle de andre sin skyld. Vi må igjen be om at den hellige ånd må komme over oss på en så kraftig måte at vi er bærere av nærværet på en sånn måte at det blir sånn som da Peter var ute og gikk. Og bare skyggen av Peter falt på folk, så ble de helbrede. Er det helbredelse i en skygge? Nei. Det er nærværet. Det er nærværet. Nærværet over Peter gjorde at de som kom i nærheten av ham ble helbrede. Du trenger Guds nærvær over livet ditt. Du trenger å ha på det åndelige sprinkelanlegget på en sånn måte. At det alltid, så hvor der hvor du er, så er den hellige ånd, han bare sprinkler rundt deg hele tiden. Du trenger Guds nærvær. Altid. Uten det, så blir det tomt, trist, kjedelig. Uten frukt. Det står det Johannes han sier om Jesus. Han skal døpe dere. I den hellige ånd, altså Jesus, og ild. La han døpe deg i hellige ånd og ild. Hvis du kjenner at du brant en gang, og du kjenner at det ulmer bare, la den hellige ånd blåse på glørene, så du får opp igjen den flammen. For det er meningen at du skal brenne og ikke brenne ut. Det er meningen at du skal brenne og ikke brenne opp.
Det är meningen att du ska när du känner när du märker Jesus så ska du se si, brant inte i våra hjärtan. När Jesus är i rummet. Du ska vara en brännande, levande, salva kristen som du inte får gjort något annat än att bara sitta hemma i gyngestolen och se ut av vinduerna. Så kan du med eld på din tunga kan du be för hela nabolaget utan att gå på besök en gång. Så kan du förlösa Guds vilje in i var enaste vindu du ser ifrån ditt eget vindu. Eller du kan gå ut på gator och streder och någon gör det. Och så kan du bara förlösa hans närvaro. Och så är det han som får ära, inte du. Tänker du, ja men Sofie, jag vill inte ha det där. Jag vill inte ha det. Jag skjønner inte, för det är fint för dere, men jag vill inte ha det. Mm. Okej. Okay. Det är helt frivilligt. Du är lika frälst. Du är lika bra. Du är ingen andrangs kristen om du inte har mottagit det. Det må du veta väldigt klart och tydligt. Det är inte någon som A-kristne och B-kristne och C-kristne och sånt. Man är lika värdefull och lika, men för dig som hungrar och törster efter något mer, efter att gå ut av båten, efter att se Gud verksam, så sträck dig, det är din jobb. Det är din jobb. Inte sitt tafatt och vänt på att Jesus ska besöka dig på stolen. Han kan det. Men jag syns du bör sätta dig lite i bevegelse. Vi är andligt förspiste hela gängen där på tide och få gitt lite vidare. Så när du nu kommer så kommer du till Jesus. Och där ber jag dem inte att nippa. Inte såna små såna nussliga slurker med lillefingern i väret. Vi plejade att säga si en gång i tiden, det är kanske inte pent att säga si det från prekestolen, men vi plejade att säga si bomski. Ta allt. Ta allt. Ikke gå och lägg dig ikväll och tänk, ja, jag skulle ju egentligen ha varit. Men låt Gud få lov att röra vid dig fullständigt. Jag kan inte övertala dig, det är bara den helige ande som kan. Men innbydelsen gis. Innbydelsen gis. Och det är inte jag som inbyr. Det är Jesus. Han vill ha dig på en förberedelse till en andlig resa. Han vill förbereda dig på en helt speciell måte. Och så vill han fylla dig inte bara på utsidan men också på insidan. Till randen. Så du flyter över. Och hela den här grejen den heter ju dyp kallar på dyp. Och allerede nu så har Gud gått så djupt i människor. Och nu ber jag dem att bara invitera han att gå djupt i dig. För det är mer att få. Alltid mer att få. Alltid mer att få. Så här är folk som har näringsvett. Tack. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Shandaria sokorlana sikwaria sende. Shambaria sandwa. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Jag tränger fler till att vara med och be. Dere som känner att Jesus har gitt dere lyst till att vara med och be för folk. Så gör du det. Tack Jesus.